folkens. Ja, men da som dere ser så har jeg nå da fått pløyd litt grann I dag. Det jo ikke så mye jeg har snakket I dag, men det ikke alltid han har like mye å si, så da får dere heller bare ha nytt det dere har sett, og så takker jeg for meg, og takker for at du så på. Hei!